fyldt 15 år til jeg begynte med. Så begynte sent til livet. Nå er jeg 72 år. Men så, og liksom jeg spilte munnharpe, da begynte jeg også. Da jeg var en 35-40 år før jeg begynte å spille. Antagelig kommer opprinnelsen er vel fra Fjerne Østen, fra Sibir og rundt om det. Det bruker det, noen her på stadig, disse kosakkerne og alt det der, sånne nomadene som vandrer der. Det er antagelig at noen her på kongen derifra, ja. Så er det kommet vikingene kanskje opp til Norge. Og du, hvor lenge bruker du på å lage en sånn? Jeg bruker sånn 5 timer. Det er bullsen og jakt i løy i det. Nei, det er skikkelig spesielt. Jeg har aldri sett det før. Nei, men det var moro.